Ole Einar Bjørndalen en av verdens beste idrettsutøvere gjennom alle tider. Han vel kanskje den enkeltperson som har betydd mest for skiskytting. Hva gjør han for å ta tronen tilbake I sitt siste OL? En av mine øvelser på mental trening å gå på glømmekull. Og vi blir med han hjem der det hele startet. Da lagde vi skytebanen her.